I came here to build a future for my army. Forget it, Bent. No foreigner has ever made it here. You should go back to Norway. No, they will take advantage of you. Under okkupasjonen så samarbeidet de med Sidorova. Hele Stortinget. Ja, jeg også. Jeg kan ikke leve med et storting som tok ordre fra en fremmed makt. Oppløsningen forblir i kraft frem til neste stortingsvalg, som fremskyndes til september inneværende år. Jeg ber om å få fratre som forsvarsminister. Nordmenn skal ikke være i tvil om at Jesper Berg kommer til å tømme dette landet for russere. Jeg er selv barn med russisk kvinne. Kan vi ikke legge alle kortene på bordet? А ты поедешь к Сорокиным в Германию. Подожди, но если тебе вернут Москву, что мы будем делать? Partneren til Irina Sidorova sitter på det flyet. Det er mulig jeg ikke kan kaste ut Sidorova, men jeg kan gi henne en veldig god grunn til å reise hjem. Misha! Hei, kom! Det er fint å se deg. Jeg er så glad for å endelig kunne ønske russiske immigranter velkommen tilbake til Norge. Det er en seier for rettssikkerheten at vedtak om utvisning ble kjent ugyldig av Høyesterett. Du, akkurat nå så er jeg bare utrolig glad for å ha familien min hjemme igjen. Ingen, selv ikke statsminister Jesper Berg, er hevet over loven. I'm so sorry, Miss Sidorova. It seems that your partner has been detained at the airport in Moscow. But you would have called. Yes, Ирина, одну пассажирку, девушку, задержали в Шереметьево. Я уверена, что это ваша девушка. У нее паспорт отобрали тоже, как я поняла. I'm so sorry. Thank you. Once you were on Seafolk and you sailed upon the sea. Crossed a roaring ocean with the devil at your heels. All that time has come again now. I'll tell you how this will unfold. I wanna see the Western Ocean painted black and gold. Welcome to the seaside. It's been occupied. Bound to the bottom and behold the motherlode of black and cold. Передайте вашему начальству, что я готова начать переговоры по поводу возвращения Любы в Норвегию. Прошу прощения, госпожа Сидорова, но я лично не хочу иметь с этим ничего общего. Я прикрывала вашу спину много лет, поэтому, конечно, много о вас знаю. Хорошо. Что вы можете им предложить? У меня есть информация о норвежских властях. Excuse me, Mr. Igor Bogdanovich Sobol. No. I believe you are the owner of this beautiful restaurant. My name is Bente Norum. I'm Norwegian, and I used to own a restaurant in Oslo and also Doma Hotel. They were both favorite places by the Russian business people, and I would be very interested in buying a share of this beautiful restaurant. Why would I be interested in selling a share to you? Well, the quality of the food is great. The menu combines tradition with adventurous, but your interior designer should have known better than to choose plates that compete with the food. So I could make this wonderful place magnificent. Что вы думаете, господа? Maya is waiting for you. Bente, please. Николай, кто это? Это Бente Норум, знакомая из Норвегии.
Vil ikke Nikolai komme bort og hilse en gang? Sikkert travel, da. Алло. Если вы хотите увидеть Любу, вам придется поговорить с Ихорским в Осло. Спасибо. Я никогда этого тебе не забуду. Excuse me, we didn't order any. It's from Mr. Sabon. Oh. Mrs. Norum? And this young, charming lady? It's my daughter, Maya. I appreciate you taking an interest in my restaurant. Why you don't meet and talk it over? You mean you're interested in selling a share? I'm always interested in doing business with the right people. Can you come to my office at 3 o'clock tomorrow? Sure, I can. All right. It's my business card. So, enjoy. Thank you. See you tomorrow. See you tomorrow. Hi. Hi. Guess whose birthday it is? Oh, really? Yeah. Happy birthday. Thank you. And guess what I'm buying her? What? I'm buying her this restaurant. Isn't that a great gift? После того, как я дала информацию о парламенте Еспербергу, они стали мне доверять. Наши источники сообщают другое, господа Сидорова. В Москве вам не доверяют. Если вы хотите встретить свою подружку снова, вам придется вернуться в Москву. Я вернусь в Москву, но верните Любу обратно в Норвегию. Она здесь ни при чем. Ни при чем? Ваша любовница является причиной ваших неприятностей. Вы потеряли рассудительность. I'm leaving in 5 days. I strongly advise you not to. You might never be able to leave Russia again. I've already decided. Otherwise, I won't be able to see Luba again. No. I'm sure. I need to meet Jakob Tagalski. He's a master student of law in the University of Oslo. He won't be able to tell us anything new. Hilde, please. I need you to set up a meeting immediately. Jeg må dessverre nevne landets statsminister. Jesper Berg liker å snakke om seg selv som Norges friere. Men han snakker aldri om kona si, Astrid Berg. Som mottaker store penger fra russisk oljeindustri. Penger som russiske oligarker har stjålet fra det norske folk. Og likedan som vi aldri skal glemme de som virkelig offret livet sitt for et fritt Norge, så skal vi aldri glemme de som selger vårt arvesølv for å gjøre seg selv rik.
Han bruker frigjøringsdagen til å drive valgkamp. Det et ynkelig forsøk fra Harald på å angripe meg gjennom min ekskone. Nå svarer ikke du på spørsmålet. Nei, nå skal jeg svare helt på spørsmålet. Jeg har aldri, og kommer aldri til, å gjøre forretninger med profitører. Du har aldri gjort forretninger med profitører, sier du? Nei, jeg har aldri gjort forretninger, punktum. Jeg har brukt tiden min på sånne ting som dette her, som et pumpekraftverk som vil stå ferdig om ca. 4 måneder. Dette ikke bare veldig bra for klimaet, det også veldig bra for vårt forhold til Europa. Det stabiliserende. Konsulentfirma Stellux, de ansvarlig for bemanningen og opplæringen her, stemmer ikke det? Ja vel? Ja, og for 2 år siden så mottok de 73 millioner kroner fra Russland til å drive opplæring av russisk arbeidskraft i norsk gass- og oljeproduksjon. Dette har jeg overhodet ingen kjennskap til. Nei, det visst nok mye du ikke har kjennskap til når det gjelder profitører. Har aldri gjort, og kommer aldri til å gjøre forretninger med profitører. Jeg har aldri gjort, og kommer aldri til å gjøre forretninger. Vi har avsluttet kontrakten med Stellux. Det er veldig bra. Ja. Ja, men det ikke nok. Du må straffe de som tjente seg rike under okkupasjonen. Ja, det jo en pågående prosess. Kan vi skru av det der? Det driver vi jo på med. Folk flest mener noe annet. Se her. De sinte. Altså, det må jo være mulig å kommunisere til folk at ikke statsministeren direkte involvert i en eller annen underleverandør. Jeg tror ikke at ansvarsfraskrivelse det vi skal drive med nå. Men hva det jeg betaler dere for? Hvis du vil bli bedre likt nå, så må vi gi dem noen som de virkelig har grunn til å mislike. Ta for eksempel Bente Norum, hotelleieren som har flyttet til Moskva. Hun dro inn litt over 33 millioner på Saga hotellet. Der har vi profitørenes nye ansikt. Veldig bra. Vi kontakter Økokrim og så sier vi at dette viktig for folks rettssikkerhet. Og forresten, Jesper, jeg må en tur til London. Når det? Helst i kveld. Mitt eldste barnebarn, hun ble lagt inn på sykehus i natt. Vi måtte ta blindtarmen, og så oppstod det komplikasjoner etter operasjonen. Men jeg kan godt vente til... Nei, da skal du dra med. Du bare ringer Økokrim på veien. Okay. Så. Ja. Vi klarer oss fint her. So, since I'll also be in charge of the restaurant, I want 25% for my investment. I'm sure that it will be an adventure to be your business partner. But 25% is too much. 20%. 14, Mrs. Norm. If you pay for the renovation, then yes, that's a deal. Hallo? Snakker jeg med Bente Norum? Hvem det? Dette Vegard Myklebust fra NRK. Visste du at norske myndigheter fryser formuen din i Norge? Hvor har du dette fra? Det har jeg fra en anonym kilde på regjeringskontoret. Du ble visst nok etterforsket som profitør. Hva tenker du om det? Du, vet du hva? Hvis du skriver om dette, så kommer jeg til å saksøke dere. Ja, takk. Hei. Hi, girls. Hi, Annabelle. Hi. Have you been to the Voivode Palace? What? It's a restaurant. It's so beautiful. The desserts are so yummy. I usually get 2 appetizers instead of the main course. Mom? Can we take Annabelle to the restaurant today? We'll take her some other day, and she can have as many appetizers as she wants. My mom likes the restaurant so much, she wants to buy it. It's so cool. Hallo? Hei, det Vegard Myklebust? Du, det Bente Norum som ringer tilbake.
Ja, jeg kunne godt tenkt meg å ta en liten prat om dette her, ok? Thank you. Thank you very much. Hi, Mama. Hi. Hi. What a lovely surprise. I miss you, you know. You know that we miss you too. And you can stay whenever you want. You know that. Yes, you did. Oh, I can come and get a hug. Oh, so good to see you. Hvorfor tror du Økokrim velger å fryse akkurat din formue? Dette er noe de gjør fordi statsministeren er presset. Så jeg har et spørsmål til ham. Jesper Berg, når har du tenkt å gi meg tilbake pengene som du har stjålet fra meg? Bente Norum tjente seg rik på russiske okkupanter i Norge. Vi mener at disse pengene de skal komme ærlige og redelige nordmenn til gode. Hva med konsulentfirmaet Stellux? De har tjent penger på russerne under okkupasjonen. Eieren av Stellux vil ikke få noen form for spesialbehandling. De vil også bli etterforsket. Honey, I think it's time to put her to bed. Yeah. Well, I can do it. No. Don't worry. I'll do it. You sure? Of course. Nighty night. Var det ikke Stellux du investerte i? Jo, men jeg solgte meg ut. Ja, men du tjente ganske mye penger på det aksjesalget. Og hver krone går til å skape et godt liv for ditt barnebarn. Jeg hadde håpet at du ville gi tilbake formuen. Til fellesskapet. Hvorfor skulle jeg det? Fordi den første som frivillig står frem, vil bli møtt med sympati. Mens de som mediene avdekker, de vil jo fremstå som sleipe profitører. Mamma. Mamma, hør nå. Stellux holdt liv i norske familier, mens russerne var der. De skapte arbeidsplasser også for nordmenn. Ja, det er det du må fortelle dem før pressen finner Men de finner ikke ut av det. Aksjene sto ikke i mitt navn. De var eid av et holdingselskap på Guernsey. Husker du den gangen jeg spurte om du stjal penger? Ikke snakk til meg som jeg fortsatt er en liten unge. Stellux kommer til å bli gjennomsøkt av journalister. Og det er naivt, Fridtjof, å tro at du ikke vil bli avslørt. Jeg er ikke naiv. Du er ikke her for å se barnebarnet ditt. Du er her fordi du driver valgkamp. Fridtjof. Mr. Targalski, Miss Sidorova. Pleased to meet you, Miss Sidorova. And you, Mr. Targalski. Thank you for coming here. Can you leave us, Hilde? I'd like a word in private with Mr. Targalski. Okay. Thank you. I know that you work for AW, Polish Secret Service. You must have me mixed up with someone else. I'm a master's student at the I don't university. have time, Mr. Targalski. I know who you are. I can provide information about European officials who collaborate with Russia. Such as? Pia Rasmussen, senior official with the Danish Ministry of Commerce. This will have to be evaluated by my agency. They have to hurry. They have to help me to get my girlfriend out of Russia within 3 days. That's not enough time. They will have to do it if they want Russian intelligence from me. Здравствуйте. Здравствуйте. Я Любовь Сорокина, и меня вызвали на обследование к Вершининой. А там не указаны причины, почему меня вызвали? Но с этим вопросом к врачу надо. Доктор скоро придет.
Добрый день. Здравствуйте. Я доктор Вершинина. Садитесь. Очень приятно. А почему меня вызвали так срочно на обследование? Вам желательно поехать в Тбилиси. Там будут лучше следить за вашей беременностью, чем здесь. Простите, а почему в Тбилиси? Чем там лучше, чем в Москве? Вы врач? Дорогая моя, ты можешь довериться этому врачу, она знает, что она делает. А я тебя очень-очень жду. Скоро приедешь. Пока. Оденьте это. Я подожду за дверью. А вы кто? С этой минуты я твоя сестра Ольга, а это твой муж Даник. Мы возвращаемся в Тбилиси со свадьбы, которую организировали родственники вашего мужа здесь, в Москве. Мы вывезем вас из страны. Denne giffen delt mer enn 300 000 ganger siden den først ble lagt ut. Og den har igjen inspirert en nettkampanje der folk angir andre profitører. Og det har nå utviklet seg til en kampanje på nett som avslører navn på flere profitører. Vet vi hvem som står bak kampanjen? Det kan hende at det er best om du ikke stiller det spørsmålet. Kan du være så snill å gi dette til statsministeren så fort han ferdig? Virkelige profitørene. Det vil helt sikkert komme frem opplysninger her som Økokrim har interesse av. Det her skal vi diskutere litt. Gikk Grete hjem? Ja, hun ba meg gi deg denne. Grete? Jeg kan ikke jobbe her lenger. Det gikk galt med operasjonen. Nei, det er sønnen min. Han hadde aksjer i Stellux. Han eide aldri en eget navn. Ja, det finner jo pressen ut av. Hvorfor dro du til London egentlig? For å få han til å stå frem og gi tilbake pengene. Ja. Hva sa han da? Han ville ikke. Ta ring han. Hei, mamma. Nei, Fridtjof, hei. Det er statsminister Jesper Berg. Moren din vil trekke seg som statssekretær på grunn av deg. Ja, det får bli hennes sak. Slik jeg ser det, har jeg ikke gjort noe galt. Ja. Det er det delte meninger om, Fridtjof. Fortalte Grete deg at hun er syk? Hva? Hun vil ikke ha noe snakk om det, men ja, hun Hva sa du nå? Hun er alvorlig syk. Nei, min mor visste ingenting. Og jeg har egentlig ikke noe annet å si, bortsett fra at jeg kommer tilbake til Norge og er klar for å gjøre opp for meg. Vi setter over til statsministerens pressekonferanse. Alle vet at jeg er nådeløs mot de som tjente penger på okkupasjonen av Norge. Men når mennesker kommer på eget initiativ og betaler tilbake det de tjente, og ber om unnskyldning, da skal de få en ny sjanse. Har du sett denne overskriften?
Ja, sier du det? Ja, jeg har jo sett det på nyhetene, så det... Room service? Hi, we haven't ordered any, I'm sorry. It's for me. Jeg hadde så lyst på omelett. Du kan ikke drive og bestille room service hver eneste dag. Ok, du må handle mat nede på den lokale sjappa. Jeg betaler, jeg, Maja. Thank you very much. Thank you, bye bye. Thank you, bye. Skal dere gjøre det mer? Hei, Jorunn. Hei. Hei, hei. Jeg beklager, det er litt mye stress med ny restaurant. Det er veldig mye nytt å sette seg inn i. Skjønner det. Men det er veldig hyggelig at du holder meg med selskap. Da må dere kose dere. Ok. Jeg kommer. Ha det. Hei. Hei. So I look forward to closing our deal. I'm afraid I don't have the money. So I've heard. It's all over the Norwegian media. It may take another month. Yeah, but that was an exclusive offer. Подружка Сидорова исчезла из Москвы. Тебе что-нибудь известно об этом? How about 12% of the restaurant for the original amount? Listen, my beautiful Valkyrie. I have a proposal for you. I need a lady companion for informal meetings for my business connections. Do you mean like an escort girl? Not exactly. Many of my friends are looking for opportunities in the Norwegian market. Your insight into the Norwegian business mentality is what attracts me. Mm-hmm. Have you heard about Viking Salmon? Of course, they're the biggest salmon corporation in Norway. So I'm having their CEO and sales director over for dinner tonight. I need your help. Of course. To get their trust. And how about our business? Part of your salary will be down payments. You'll get 3% from the restaurant in 6 months. Mm-hmm. Plus, I'll find you a nice apartment. Deal? Did you know that Viking salmon started a trend in Japan with the raw salmon on sushi? Yeah, that's a great story. You should tell it. Yeah. The Japanese chefs couldn't use their own salmon because Pacific Ocean salmon has parasites if you serve them raw. In 1995, we flew in samples of Viking salmon. After a rough start, Japan was sold on the idea. And now, Viking salmon is used on sushi all over the world. I mean, that's fantastic. That's great. I mean, Good. Congratulations. А что они думают про наши таможенные пошлины? Dere vet selvfølgelig at det er en skyhøy tollavgift på å eksportere laks til Russland. Ja, spør hvordan vi kan unngå det. Они не хотят платить за таможню. We propose to form a corporation. Я предлагаю создать общую корпорацию, но с контрольным русским пакетом акций. Du vil danne et felleseid selskap med russisk majoritetsandel? Et felleseid selskap kan være aktuelt, det. Men bare med russisk minoritetseierskap. Они согласны на общее дело, но они хотят большую часть. А ты скажи своим землякам,
как я владею ножом. Нет, никогда не поклонешься. Тогда не спрячется потом. Бенте, а что ты думаешь по этому поводу? Я бы дала им большую часть. И снизила стоимость акций. Тогда они испугаются. Все продадут, и бизнес будет вашим. Если уж Соболь ей доверяет. Хорошо. Ja. Ja. Надо звать моего дядя. Николай Колесов. Какой его московский адрес? Что с тобой? Сейчас... Бери. Добрый вечер. Проверка паспортов. Из машины. Простите, какие-то проблемы? Потому что моя жена беременная, и она нехорошо себя чувствует просто. Со мной пройдемте. Хотите воды? Можете идти. Спасибо. До свидания. Я уже подумала, что мы попали. А чем они спрашивали? Ничего. Чего? Да нет, они спросили, хочу ли я воды. Как ты? Слушайте, поехали, пожалуйста, в больницу, ребят. Что-то случилось. Не знаю. В церковь поехали. Вот ты где? Я в больнице в Грузии, у меня кровотечение, Ир. Вам сюда нельзя. Ей необходима немедленная помощь. Врач уже ждет. Как это случилось? Я не знаю, ничего не случилось, все было... Люба, подумай, ты что-нибудь ела, пила? Тебе кто-нибудь что-нибудь давай? Думай. Ну, я не знаю, воды мне дали до границы. Значит так,
Никому не давай к себе прикасаться, поняла? Никому. Пока я тебе не позвоню. Слушаешь меня, Люба? Здравствуйте. Госпожа Сидорова, какую информацию вы передали разведке ЕС? Ничего важного. Я никогда не предала бы свою родину. И тем не менее поляки вам доверяют. Я им не сказала ничего такого, что они не знают. Пьер Расмуссен, служащий от Датчанского министерства торговли. Перестаньте, Ирина. Прежде чем ваша девушка вернется, вы будете вынуждены дать им больше имен. Вы ничего не выиграете, если я потеряю ребенка. Я могу вернуться в Москву хоть час. Мы больше не хотим вашего возвращения. Мы желаем, чтобы вы остались здесь. Свяжитесь с норвежским политиком Петером Бьернстедом. У вас обоих русские жены, которые высланы из Норвегии. Познакомьте его с содержанием этого. А что мне сказать разведке ЕС? Мы приготовим список для европейцев. Mamma? Mamma? Hvordan gikk det? Hva da? Kan jeg si det på skolen? Hva da? At du har kjøpt restauranten? Syns ikke det er litt blæret å skryte at du eier Voivoda? Men har vi nok penger? Ikke bry deg om hva de sier om meg i Norge. Bortull. Kommer til å kjøpe den som var sida. Du har skikkelig rødvin som det. Please have a seat here. Thank you, Mr. Bjørntet. Сожалею, что ваша девушка еще не добралась до Норвегии, госпожа Сидорова. Спасибо. Но я надеюсь, что она скоро вернется. But I have come to ask a question about your campaign video. Jeg har konkurrert med mennesker fra hele verden. Og hvis det er en ting jeg har lært, så er det at du må vise respekt for å få respekt. Først da vil vi få success. Was it your idea? No, I just wanted to talk about politics. No, I like it. Norwegians want to feel proud again. Is it the Olympics in Krasnoyarsk? Yes. This document reveals the results of your drug test. These are false. My results, they were clean. But improved methods of dope detection revealed that you have used EPO, blood doping. You have nothing to fear as long as you keep an open dialogue about your political plans with me.
Ее можно выписывать. Как ребенок? С ребенком все хорошо, ничего серьезного. Спасибо большое. Спасибо. Идем. Люба уже на борту самолета в Женеву. Через считанные часы ваша возлюбленная будет опять в ваших объятиях. Спасибо. Но ее тело поместили ампулу с ядом, которая просто лопнет, если мы узнаем о повторной вашей нелояльности. Hei, Frid. Jeg fortalte pressen at vi kom. Nei, jeg vet ikke. Hei, Marianne. Hva synes statssekretæren om å få sin sønn hjem til Norge? Det skal bli godt å ha familien nært. Visste du at han tjente penger på profitørvirksomhet? Jeg er så stolt over at han velger å stå rakrygget frem og ta ansvar for det han har gjort. Ja, min mor visste ingenting. Hei, Fridtjof! Faren min kjemper for fritt Norge! Han ga livet sitt for Norge under okkupasjon! Der har du å være stolt av! Ikke at krigsprofitører som han der står her og smisker seg i offentlighetens lys! Gjerningsmannen heter Oddbjørn Haugen. Han har ikke tidligere kriminelt rulleblad, men han har vært aktiv i en digital hatkampanje som heter #merkdem. Her legger anonyme brukere ut bilder av norske profitører. Står alle de på lista der i fare for å bli angrepet på samme måte? Ja, slik PST vurderer dette er faren for gjentakelse stor.